Fredstad, hva er det som skjer her nå? Nå holder vi på å sette opp stolpene til gjerdet rundt banen. Så det da trim, i stedet for å gå på spent, så har vi da muligheten noen til å få trimmet både ryggmuskler og armmuskler og diverse. Hva er framdriftsplanen her? Vi skal være ferdige med gjerdet til neste uke. Torsdag neste uke skal gjerdet være ferdig med det. Mens vi ser Terje Noenås komme på sykkel her, så kan du undersøke hvem er det som hjelper til i kveld? I dag er det, er det foreldre fra jenter 12. Flere lag i klubben som er tiltenkt å bidra på det her i dag? Ja da, i morgen så er det gutter 12. Og så etter helga så kommer jeg hjem der i rar rekke med gutter 14 og jenter 14 og gutter 16 og gutter 13. Vi vinner kameraet litt bortover her og ser at kunstgressleggerne fortsatt er i full aksjon. Klokka nærmer seg 6, det er onsdagskveld, og her handler det om å få ting gjort nattelig.